Her er da løsninger på de oppgavene som er gitt til ligningen med parenteser. Så 2a, 5, parentes x minus 1, pluss 7, er lik 3, parentes x pluss 2. Vi regner da ut parentesene, men før vi gjør det, så sett på fortegn der de ikke er. Det skal være pluss her, pluss her, det skal være pluss her, og pluss der. Når vi starter her, så får vi pluss ganger pluss, pluss, og 5 ganger 1, det står ikke 1 foran x-en der, men det er egentlig et tall, 5, og så x. Pluss ganger minus blir minus, 5 ganger 1 blir 5. Pluss 7 er lik, pluss ganger pluss blir pluss, 3 ganger x blir 3x. Pluss ganger pluss blir fortsatt pluss, 3 ganger 2 blir 6. Så skal vi trekke sammen her, for vi ser at det er flere tall. Minus 5 pluss 7, det blir bare pluss 2. Så vi får 5x pluss 2 her. Det er lik 3x pluss 6. Da ser vi at det er flest x'er på venstre sida. Og da må vi ta minus 3x på begge sider, fordi vi må få bort den her. Da forsvinner den, og vi står igjen bare med 6 her. 6 eller pluss 6. 5x minus 3x, det blir 2x, pluss 2. Så at det står pluss 2 der, og da må vi ta minus 2 på begge sider for å få den bort. 2x blir igjen her. 6 minus 2 blir 4. Da deler vi på tallet foran x på begge sider. For 2x delt på 2, det blir x. 4 delt på 2 blir 2. Prøve. Prøvene på ligninger kan virke litt vanskelig å utføre, men husk på at du regner ut parentesene først, så egentlig er det ikke så vanskelig som man først tror. Så, der har vi høyre og venstre side, får vi 5, parentes, 2 pluss minus 1, pluss 7 der, og så får vi 3, parentes, 2 pluss 2 her. Så regner vi ut parentesene først, så får vi 5 ganger 1, 2 minus 1 blir jo 1, pluss 7. 3 ganger 2 pluss 2 blir 4. 5 ganger 1 blir 5, pluss 7. 3 ganger 4 er 12. Vi får 12 på begge sider, så prøven viser at svaret er riktig. Og da er vi over på oppgave B, som vi skal se på neste side. Du kan godt gå tilbake og pause og se på hvordan dette blir utført mens du holder på. Ok, vi går over på oppgave B. Og på oppgave B så står det 3, parentes, x minus 2, pluss 2, parentes, x pluss 2. Er lik 13. Ja, vi skal ikke regne så mye på høyre siden tydeligvis. Sett fortegn der de ikke er. Pluss, pluss. Her står det jo egentlig 1, x. Pluss, den står der, og så blir pluss 1 x her. Vi får pluss ganger pluss blir pluss. 3 ganger 1 blir 3, x. Pluss ganger minus blir minus. 3 ganger 2 blir 6. Pluss ganger pluss blir pluss. 2 ganger 1 blir 2. X. Pluss ganger pluss blir pluss. 2 ganger 2 blir 4. Det skal bli lik 13. Så må vi samle x-ene og tallene på venstre side. Og da får vi 3x pluss 2x minus 6. Pluss 4 er lik 13. Sånn. 3x pluss 2x blir 5x. Og minus 6 pluss 4, da har vi mest minus, så vi får minus 2. Lik 13.
Og da må minus 2 bort fra venstre siden. Og da må vi ta pluss 2 på begge siden. Da får vi at 5x er lik, ja, 13 pluss 2, det blir 15. Da deler vi på tallet foran x med 5. Og 5x delt på 5 blir bare x. 15 delt på 5, det blir 3. Prøve. Parentes x minus 2 pluss 2 parentes x pluss 2 og på andre siden 13. Så vi trenger ikke å regne så mye på høyre siden. 3 parentes 3 minus 2 pluss 2 parentes 3 pluss 2. Regne ut parentesen først. Der står det 13. 3 minus 2 blir 1, 3 ganger 1, pluss 2 ganger, ja, 3 pluss 2, det blir 5, og det er fortsatt 13. 3 ganger 1 er 3, pluss 2 ganger 5 blir 10. Så vi får 13 på begge sider også her. Den prøven viste at svaret vi kom frem til på B, den er riktig. Da er vi på oppgave C. 8 minus 2 parentes x minus 1 er lik 2 parentes x pluss 1. Ja, her har vi ikke pluss på den delen. Der skal det stå pluss 1. Der skal det også stå pluss 1. Sånn. Så 8 blir å stående her, minus, minus ganger pluss blir minus, 2 ganger 1 blir 2, og x, så vi får minus 2x, og så får vi minus ganger minus, det blir pluss, 2 ganger 1 blir 2. Pluss ganger pluss blir pluss, 2 ganger 1 blir 2, x. Pluss ganger pluss blir pluss, 2 ganger 1 blir 2. Sånn, så samler vi det som er på venstre side her. 8 pluss 2, det blir 10, minus 2x, er lik 2x pluss 2. Ja. Og da ser vi at den plassen det er mest x'a, det er på høyre siden, fordi her er det pluss x'a, og her er det minus x'a. Og minus x'a er jo mindre enn pluss x'a. Så vi plusser til 2x på begge sider for å få bort minus 2 på den siden. Da får vi 10 er lik, ja, 2x pluss 2x blir 4x pluss. Da har vi pluss 2 på den siden. For å få den bort, så må vi ta minus 2 på begge sider. 10 minus 2 blir 8. Og pluss 2 minus 2 blir ingenting, så vi har bare 4x igjen her. Da ser du at x'ene står der, og tallene står der, og da snur vi ligningen. Snutegnet. Da får vi 4x er like 8. Så deler vi på tallet foran x på begge sider, som er 4. 4x delt på 4 blir bare x. Og 8 delt på 4 blir 2. Og vi kan sette opp en prøve også på den. Og det var 8 minus 2 parentes x minus 1 er lik 2 parentes x pluss 1. Vi putter inn 2 i stedet for x her, da får vi 8 minus 2 parentes 2 minus 1 er lik 2 parentes 2 pluss 1. Legg ut parentesene først, så får vi 8 minus 2 ganger 2 minus 1 blir 1 er lik 2 ganger 3.
Så det blir 8 minus 2. Lik 2 ganger 3 blir 6. 8 minus 2 blir også 6. Så prøven viser at svaret er riktig. Det skulle ikke stå lik der, det skulle bare stå en strek sånn. HS, VS. Sånn. Så det var da løsningen på de ligningene med parenteser. Vi skal gå litt videre med de parentesene, og så skal vi se på ja, beklager.